Hallo YouTube, og velkommen tilbake til min kanal. Mitt navn Barfar, og i dag skal vi spille survival games på The Hive. HiveMC EU.HiveMC.com .EU EU.HiveMC.net. Nei, jeg husker det er deep en gang. Og noe annet, hvorfor fortsetter å se inn i webkamera? Jeg har ikke på webkamera i dag. Beklager at jeg ikke bruker webkamera lenger, men det er så dårlig det webkamera jeg har. Eller, jeg fikk armoren da. Det er jo en bra ting. Vi spiller forresten på SG8 Beta. Åh, er det noe åpen der? Åh! Ja, buddy! Ha det. Ok, vi tar på den, legger opp den. On you got wrecked. Den kan vi legge opp, den kan vi legge opp, den kan vi legge opp, den gjør vi sånn. Mat ned, den opp, sånn. Så skal jeg bare finne en brua. Åh, shit, det er mye folk under meg. Au. XP, nemofisk og den. Sånn. Der er en chest. Ok, kom igjen nå. Vi har en bra runde her nå. Vi har en ganske bra runde nå. Den trenger jeg jo ikke da. Var det ikke den jeg trengte? Den jeg trenger her. TNT tar vi, vet du. Den legger vi der, sånn. Spiser koki. Så gjør vi sånn, sånn, sånn. Nemo, den, den og den. Fy faen, jeg er bra igjen nå. Det er mye bra støff nå. Bedre sko. Throw them out. Det er en oppe chest jeg ikke husker hvor er den, men... Jeg har bra stuff. En sugarcane trenger jeg ikke. Men, her er en vei ut. Hei! Sånn, ned der. Trengte ingenting. Skal vi spise en nemofisk? Vi spiser to nemofisker. Ok, vi går inn her vi. Så skal vi se om det er noe her inne. Det er utrolig at det ikke er noen chester inne i disse verre greiene her. The sword, the raven and the coffin. Ok. Koselig. Hike! Flinten stil. Jeg fant den over chesten jeg snakket om tidligere i sted. Så går vi ned i her. Oi, dia! Dia everywhere! Sticks må vi ha. Sånn. Pleier ikke å være crafting til jeg blunner der. Kom igjen nå, kom igjen nå, kom igjen nå. Wrecken, wrecken, wreck, wreck, wrecked. Vi på en stykke, 6. Har den bedre... Nei, han hadde ikke noe så bedre. Ok, vi kan kaste, kast, kast, kast. Kast, kast. Pile må vi ha. Den er bedre enn den. Da får vi bedre enn den, Tore. Kast, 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 kast. Mat tar vi vare på. Sånn. Så den.
Han. Nå kan vi rusle ned igjen. Get wrecked, by the way. Get wrecked. Get wrecked. Her kan vi komme igjennom. Hvor lenge har vi gått da? Vi har gått da i 5 minutter. Spiser noe av dem vi. Spise. Så løper vi opp her. Der en chest. Og der var det piler og mat. Mat. Hvor mange er det igjen? 5. Oi, det er snart DM. Ok. Hvor skal vi gå? Vi går inn her. Er det noe spennende her? Trenger til ingenting. Jeg vet ikke om det er noe interessant her, så jeg gir ikke å sjekke. No chest, chest. Off. DM. Let's win this shit. For once, let me win a survival games when I'm recording and I will be so happy. Det driter jo. Det er bedre at jeg healer. Så vi går inn i huset her. Opp her. Og så står vi bare inne i rommet her. Så ned der, sånn. Jeg har fortsatt ikke fullt liv. Hvor mange piler har jeg igjen? 3 bare. Omrender lysen så er det bedre. Så legger det veldig på meg, og jeg ender opp død, eller så er det bare noe rart der. Hallo? Ok, da bare løp. Der. Hex. Jeg tror jeg er død. Oi. Jeg lurer på om jeg er død, eller? Akkord. Jeg lurer på om jeg lever fort. Nå lurer jeg veldig på om jeg fortsatt lever. Ok, nå fant jeg ut om jeg levde. Ok, jeg lever fortsatt. Ok, bare read. Bare regen. Bare la dem fighte. Kom igjen da! Kom igjen da, la meg vinne her! Åh, snap! NEI! Åh, det er 2 hjerter igjen! GG. Ja, men uansett folkens, tusen takk for å se på videoen. Legg en like, kommenter og abonner om du ikke har gjort det enda. Og så ses vi snart igjen i video. Bye bye. Whoop, whoop.